Oi, der, ja. Velkommen. Hei folkens. Velkommen til filmmagasinet for elektrolinja på Strinda videregående skole. Nå skal du få innføring i skjemateknikk. For at elektrofagfolk skal kunne holde orden i planer og dokumentasjon av elektriske anlegg, så må det tegnes. Det må tegnes skjema. Det er utviklet egne normer for hvordan en skal tegne en elektrisk installasjon. Det finnes symbol for hver eneste liten dings som monteres i et anlegg, et elanlegg. Vi starter med et eksempel. Dette vet alle sammen hva er. Det er en stikkontakt. Det er til og med en dobbel stikkontakt. Symbolet for det er sånn. Totallet viser at det er 2 uttak. Streken viser at det er en jorda stikkontakt. Dette er enlinjesymbolet. Dette viser kun at det står en stikkontakt der den er tegnet. Flerlinjesymbolet, altså det som viser hvordan stikkontakten skal kobles, det ser sånn ut. Det symbolet viser at det kommer inn 2 ledere som skal til for å drive en krets. Her kommer for eksempel L1-fasen inn og M-fasen inn. På hvert sitt hull her. Stikkontakt. Her er en bryter. En enpolt bryter som du bruker til å slå av og på lyset. Symbolet for en enpolt bryter er sånn. Det er en runding med ei hake på. En topolt bryter som står på badet, den har 2 haker på. Sånn. Men her er altså en enpolt bryter. Vi holder oss til den. Flerlinjesymbolet for en enpolt bryter, det er sånn. Det viser at her brytes ledningen med en vippe. Den rette streken der betyr at det er en vippe, og den blir stående i den stillingen som du ser. Symbolet for en lampe, her representert ved et takbeslag. Dette heter et takbeslag. Her skal det stå en lyspære inni. Symbolet for det er rett og slett et kryss. Det finnes mange typer lamper. For eksempel lysrør, downlights og sånne vanlige lyspærelamper. De har små forskjellige tegn i seg. Men hovedtegnet er altså et kryss. Og det er akkurat likedan i flerlinje, bare at da tegner den på streken inn til krysset. Litt unøyaktig der, sånn. Fjerde tingen, det er en koblingsboks. Den brukes for å koble sammen lys, brytere og kanskje en stikkontakt. Enlinjeskjema for en koblingsboks, det ser bare sånn ut. Og da er det den svarte prikken der som er koblingsboksen. Den viser bare at 3 ledninger er koblet sammen. Flerlinjesymbolet for en koblingsboks, det ser sånn ut. Det viser egentlig hvordan denne boksen ser ut innvendig. For inni denne koblingsboksen her, så er det 6 skruer som brukes til å koble sammen de forskjellige ledningene. Grovt sett så kan du si at den kabelen her, den er enlinja. Da bruker vi symbolene her. Når vi splitter opp kabelen, så får vi fram alle lederne. Dette er en 2-leder kabel med jording. Da bruker vi flerlinjeskjemaet for å vise hvor hver enkelt leder er koblet til.
Vi har et eksempel. Jeg tegner opp et enlinjeskjema her. På et begrenset område. Bryteren her. Kabel langs lista, bort til koblingsboksen, og ned til lampe. Nå har jeg tegnet et enlinjeskjema. Og det har jeg tegnet for herren her. Sånn ser det ut når vi monterer opp dette her. Bryteren, enpot, kabel fra bryteren, bort til koblingsboksen, fra koblingsboksen og ned til lampa. Flerlinjeskjemaet for den installasjonen her ser sånn ut. Koblingsboks med 6 skruer i, bryter og lampe. I et flerlinjeskjema så må vi vise hvor hver enkelt leder går hen. Det jeg ikke tegnet inn på enlinjeskjemaet var strømtilførselen. Den velger jeg å tegne inn her, sånn at vi får vist en hel krets. Inn på koblingsboksen så kommer 230-volten i form av 2 forskjellige faser. For eksempel L1 og N. Der har vi 2 ledere, altså 2 sånne. Blå N, brun L1, for eksempel. Og da er det sånn at den ene fasen skal gå rett ned til lampa. Den andre fasen skal ned til bryteren. Den skal brytes. Nå har jeg tegnet litt feil, men den skal se sånn ut. Den skal brytes i bryteren, og så skal den tilbake til lampa. Sånn. Nå har vi laget en krets som viser at strømmen, det er de 2 spenningene sine, 2 fasene. Strømmen vil gå i kretsen og lage lys i lampa når vi slår på bryteren. Den vil gå fra L1 bort til bryteren. Vi slår på her, da lukker vi der, og så går den til ene siden av lampa. Den andre fasen her, N-fasen, den er jo allerede koblet til lampa, og nå vil det lys i lampa. Legg merke til at i all skjemateknikk så skal det kun tegnes rette linjer, enten vannrett eller loddrett, eller til nød en sånn skrå ut fra koblingsboksene.